Hjelp! Hva skjer? Hjelp meg! Hvor er jeg? Nei, hjelp! Pappa, kan jeg være så snill og få en seks? Nei, ikke i dag. Vent til helgen, du. Men jeg vil ha seks nå! Nei, slutt å tull. Legg den tilbake der du fant den. Hei! Kan noen hjelpe meg? Hallo! Kan dere høre meg? Kan dere hjelpe meg? Hallo? Hallo? Hallo, det er meg! Thomas! Thomas? Ja, jeg vet ikke hva som skjedde, altså. Jeg skulle bare ta en kjeks på kjøkkenet, og så nå ligger jeg her på gulvet. Kjeksen? Hva? Er du inne i kjeksen? Altså, dette virker kanskje helt merkelig for deg, men det jeg holder opp nå, det som stemmen din kommer fra, det er en kjeks. Thomas! Er Thomas død? Nei, jeg er ikke død. Jeg lever i beste velgående. Inni en kjeks. Ifølge deg. Ja, men vi vet jo at det er deg. Vi ser jo at det er deg. Men jeg skal liksom være på jobb om en halvtime. Ja, vent litt da. Gi meg den der. Nei. Vi må få han ut. Nei, ikke drep han, Mars. Hør, jeg skal ikke drepe han. Jeg lover. Ja, hvordan vet du det? Du vet, når jeg tenker på ham, så er egentlig tilværelsen som kjeks ikke så ille allikevel. Nei! Stopp! Kom igjen! Nei, stopp! Nei, jeg vet ikke. Gir du opp med en gang? Ja, sånn har du alltid vært. Alltid gir du opp. Jeg har aldri likt deg. Din idiot! Idiot. Hva er det du driver med? Det skal funke, dette skal funke. Tomme kjeksen. Kom igjen da. Hva gjør du? Gå ut. Hvis jeg prøver. Nei! Thank you.